Dette har vært en veldig spesiell uke. Amerikanske valget på tirsdagen 3. november, som i dag på fredag fortsatt er uavklart, men hvor det etter all sannsynlighet, sånn som jeg ser det, kommer til å ende med at Trump går av den 20. januar, og Joe Biden overtar. Sånn har det egentlig sett ut helt siden midt på dagen norsk tid onsdag, når man begynte å få oversikt over hvor mange forhåndsstemmer og poststemmer som ikke var en del av valgresultatet, og i hvor stor grad det faktisk gikk i favør Joe Biden, og i tillegg da hvor det var noe overraskende resultat i Arizona, hvor det også ser ut som Joe Biden vinner en delstat som Trump tok i 2016, som gjorde at Donald Trump ikke hadde råd til å tape stater som han lå mer an til å tape, det vil si Michigan spesielt, hvor han nå vel ligger et par prosentpoeng bak Biden, og det egentlig er en ferdig opptelling. Så i løpet av de siste timene her også, så har vi også sett at ledelsen Trump hadde i Georgia har med opptellingen av de siste stemmene her nå gått til en knapp ledelse for Joe Biden. Georgia er også en delstat han ikke hadde råd til å tape, og hvor da også Pennsylvania begynner å ha marginer så små at jeg tror i løpet av noen timer så kommer også Joe Biden til å gå forbi der. Sånn at de tidlige resultatene vi fikk, som vi også kunne forvente der i forhold til Florida, altså at de kom tidlig, men hvor da meningsmålingene på forhånd kunne tyde på, i hvert fall man tok de konvensjonelle, at Joe Biden ville ta det med knapp margin. Der har da Trump vunnet det ganske solid med 3%, og han ser også ut til å ta Nord-Carolina. Og det var jo tidlige indikasjoner, som i hvert fall ut fra hva som skjedde i 2016, tyda på at Trump gjorde det bra. Og han har jo, men hvor da senere resultater fra andre deler av landet, de ikke har matcha de positive resultatene fra Florida, hvor det var særlig da økt støtte fra latinamerikanere, som denne gangen som hjalp Donald Trump. Når det er sagt, så er jo dette i flere av de delstatene, i flere av disse vippestatene, så er det et veldig close race. Veldig tett, og Trump taper ikke med veldig stor margin, som han heller ikke vant med stor margin over Hillary Clinton i 2016. Og det er ingen tvil om at i forhold til hva forventningene var, ut fra det meningsmålingene viste, så har Donald Trump gjort det mye bedre enn forventet, både på nasjonalt nivå og i de aller fleste vippestatene. Og det er jo en av de faktorene som nå kommer opp, og også noe Trump nevner selv, at det var voldsom stor avstand mellom meningsmålingene i 2020 og det faktiske resultatet, enda større enn forskjellen var i 2016. De som har fulgt med på hva jeg har skrevet har sett at det forventet jeg at de kom til å være også, enda større avstand denne gangen. Fordi det i dette tilfellet, som også har vært rapportert flere steder, er en betydelig andel såkalt skjulte Trump-velgere, velgere som ikke vil si når det blir ringt opp av meningsmålere, at de faktisk kommer til å stemme på Donald Trump. Og av varierende årsaker til det, men en av dem er jo at de også simpelthen mistror systemet så mye. De mistror hvor den informasjonen kommer til å havne, i tillegg til at konservative har en tendens til å være mindre interessert i å bruke tid på å svare på den type spørsmål i det hele tatt, som spiller inn. Men det er jo ting som meningsmålerne må inkorporere i modellene hvis dette skal være et riktig resultat. Det er ikke sånn at de bare teller opp alle som sier ja eller nei, og så er det det meningsmålingen sier. De korrigerer det for ulike faktorer
I forhold til hvordan den sannsynlige komposisjonen av den endelige velgermassen som stiller opp, eller som stemmer da i løpet av de ukene til slutt kommer til å bli. Og noen av disse meningsmålingsgruppene, spesielt nå er det nevnes av Trafalgar Group, som også var tett på i 2016 å få det riktig, er den som ser ut til å ha vært truffet aller best. Både på nasjonalt nivå og i de ulike delstatene. Mens enkelte andre av disse målingene har jo, de har jo vist helt opp til det siste på nasjonalt nivå at Joe Biden kom til å vinne med alt fra 10 til 14, noen har hatt helt opp i 16 prosentpoeng på nasjonal basis, mens det vel ender med rundt 2,5-3%, sånn som det ser ut nå, i favør Joe Biden på nasjonalt nivå, litt mer enn det Hillary Clinton fikk i 2016, men så milevidt fra det reelle resultatet. Og i enkelte av vippestatene som Wisconsin og som Michigan og Florida, så har enkelte av disse målingene, de mest brukte målingene, som også tatt av de største selskapene, vist gjerne opp til 7-8 prosentpoengs forskjell i forhold til det faktiske valgresultatet, hvor jevnt over, kanskje da med litt unntak av Arizona der i vest, hvor Trump har gjort det mye bedre enn det gjennomsnittet av meningsmålingene rent faktisk viste. Men det ser ikke ut til å være nok til å faktisk ta hjem seieren. Nå kommer det sikkert å bli en langvarig juridisk rettslig prosess rundt valget i flere av disse delstatene, men min analyse nå er at det kommer ikke til å kommer ikke til å føre fram, og det er heller ikke politisk moment for at Trump skal kunne mobilisere nok støtte, også politisk da, fra republikanernes side, til å faktisk skape politisk tyngde nok til å ikke få akseptert valgresultat, og nærmest klamre seg da til Det hvite hus, som da selvfølgelig enkle konspirasjonsteoretikere i mediene og på venstresiden har prøvd å påstå at han kommer til å forsøke seg på, at han nærmest må bæres ut av Det hvite hus. Jeg tror ikke det på noen som helst måte er så, blir så galt fatt. Og at Trump nå, det viste han litt på pressekonferansen også natt til fredag norsk tid, er at han på en måte forbereder seg på hvordan han skal komme ut av denne prosessen her med mest mulig da av sin makt intakt og æren i behold og sitt ettermæle i behold i forhold til å faktisk akseptere at han må gå fra presidentembedet, selv om han nok ikke kommer til å akseptere at det er legitimt. Og det narrativet om at det er et illegitimt valg, det er klart det er jo også det MSM-mediene, mainstream-mediene nå frykter, og demokraterne frykter i forhold til at det blir en pågående, vedvarende spenning i det amerikanske samfunnet i forhold til de da mange millioner, og Trump ender vel opp med å få rundt 70 millioner stemmer totalt mot Joe Biden 74 millioner, at en stor andel av de som har stemt på Trump, på tross av all den kaller hatpropagandaen som har vært brukt mot Donald Trump og det han står for i løpet av de siste 4-5 årene, de kommer ikke til å akseptere at de tok feil, at det ikke har vært rett å støtte Trump, at han ikke sto for noe som var bra. De er forankret i veldig stor grad i sin egen mentalitet og med sitt eget politiske ståsted, som er annerledes enn det urbane, den ideologiske venstresiden, det som preger de store mediene, som ikke har begrepet fenomenet Donald Trump og hva han faktisk har representert og hva han ga en stemme til, ikke minst motstand da mot dette etablerte, privilegierte, politisk korrekte regimet, som i veldig stor grad er knyttet til ideologiske krefter sprunget ut av samfunnsvitenskaper, humaniora på
på akademia og gjennom mange tiår har, skal jeg si, produsert individer som har tatt bolig i mediene, tatt bolig i lærer, hos lærerkreftene, i byråkratiene i veldig mange vestlige land, og som det har vært i sin, skal jeg si, i den utopiske, uvirkelige, men også splittende måten retorikken kommer ut, oppdelingen av samfunnet i ulike identitetsgrupper, undertrykte og overgripere, har og det å fremme ulike minoriteters særinteresser og så videre, som har måtte brakt ned det samholdet, som også har selvfølgelig hatt økonomiske implikasjoner med åpne grenser og utflyttingen av industriarbeidsplasser og så videre, en rekke forhold der som den, skal jeg si, den massen av mennesker som sånn sett da i Donald Trump så en mulighet til å reversere en utvikling som de følte på mange måter bare har overveldet dem fullstendig. Den kommer, altså de kreftene der kommer til å bestå, og de har også nå, jeg mener også at det er temmelig tydelig at Trump har satt et varig merke også på det republikanske partiet, at det ikke vil være mulig for republikanerne å egentlig vende tilbake igjen til det mer, hva skal jeg si, konsensus, eller mer, hva skal jeg si, på den måten de var mer lik demokraterne fram til Trump vant i 2015-2016. Nå er på en måte den, deres valg har på en måte blitt tatt allerede, hvis de skal på en måte prøve å trekke seg selv tilbake igjen mot sentrum, hvis man kan si det på den måten, så vil det, tror jeg, være vanskelig for dem å mobilisere den entusiasmen fra sine egne støttespillere, som nok har spilt inn i måten også republikanske kandidater har gjort det betydelig bedre da i valget til representantenes hus og til senatet enn det som var forventet. Ser ut som de beholder flertallet sitt i senatet, og de henter inn stemmer fra representantenes hus, hvor demokraterne hadde et flertall på forhånd. Og det er også en av de forholdene som er en varig arv etter Donald Trump, det er at disse frontene er klarere og tydeligere, og det er mindre, blir stadig mindre tvil om hva den politiske skillelinjen nettopp går på, og hvor dypt han er også forankret i forskjeller i utdanningsbakgrunn, i på oppvekstmiljø, i hvilke medier man lytter til, og man lytter til medier, og også i forhold til hvordan da sosiale medier har virket inn de siste 10-15 årene, i forhold til hvordan det har skapt, kan man si det, siloer av mennesker som får forsterket sine utgangspreferanser, både på måten hvordan Google fungerer, hvordan disse feedene fungerer på sosiale medier som Facebook og Twitter, hvor man får mer og mer av akkurat det samme som man på et eller annet tidspunkt hadde, og hvor man dermed får også en større grad av polarisering, hvor man kan si luften suges ut av sentrum, men hvor det jo også på en måte er bra når det gjelder å forstå hva man har med å gjøre, ikke minst når det gjelder da det man kaller, det vi kaller venstresiden, og da mener jeg ikke på noen som helst måte bare her i Norge partier som SV og Rødt, men venstresiden i den forstand går langt inn med egentlig inn i den tradisjonelle høyresiden, også partiet Høyre, i forhold til hvordan ideologien virker her, i forhold til hvilken type på hvilken type samfunnsanalys og retorikk som virker inn når det gjelder utpekingen av fokuset på konflikt, fokuset på konflikt mellom grupper internt, og det å rakke ned på seg selv, som har vært typiske utgangsposisjoner som kom fra
fra marxismen, fra Karl Marx, fra sosialismen, fra de revolusjonære kreftene som ville bryte ned samfunnet, som nå i større og større grad av de siste tiårene har fått andre type, mer subtile uttrycksformer og har infiltrert innenfor samfunnsvitenskapene og derigenom med det voldsomme økte antallet som går på universiteter og høyskoler, har fått en veldig stor utbredelse med ikledd gode intensjoner og reelt sett for veldig mange av de som har deltatt i det også gode intensjoner i forhold til å skape mer rettferdig samfunn, dette med rettferdighet generelt var jo noe venstre siden sosialismen, marxismen fikk inn også fra kristendommen, så det er ikke det at det ikke resonerer, men det har også fått skadelige konsekvenser i forhold til samholdet så lenge man peker ut grupper som griper fatt i seg selv som offer, eller det amerikanske samfunnet i forhold til hvordan man har fremhevet de svarte som et offer, hvor denne offermentaliteten etter mange konservatives synspunkt, også i forhold til det Donald Trump har stått for, hindrer dem i å gjøre egne fremskritt. Det å dvele ved sin egen offerstatus forklarer alle dine egne feil og alle dine egne manglende fremskritt. Men hvis man faktisk tar tak i det selv, som jo har vært av mer av den, på en måte, prinsippet med individualisme på høyre siden, så vil man kunne forbedre sin egen situasjon. I Europa så har det da ikke vært de svarte som sådan, eller afroamerikanere, men her har det vært da mer, skal jeg si, nyere innvandrergrupper som har da fått den rollen, spesielt noen som har vært da, har grepet fatt i den også, muslimske minoritetene i mange europeiske land, som har vært mer enn villige til å være enige med, kan si, venstresiden, denne rettferdighetsideologien der, om at de er diskriminert, er utsatt for rasisme og så videre, og det er årsaken til at de selv kommer dårlig ut av det, hvor man har da bortforklart kriminalitet, manglende deltakelse i arbeidslivet og så videre, med at de er diskriminert og utsatt for rasisme. Som er sånn at denne type ideologi som ligger ibygd, og metoden nærmest som ligger ibygd der fra venstresiden, den er ekstremt skadelig i multietniske, multikulturelle samfunn. Den erkjennelsen, det er viktig at vi har denne erkjennelsen. Det er jo liksom en av hovedpoengene mine i boken Knefall også, hvordan kristen skyldfølelse og venstresiden offermentalitet ødelegger Vesten, og får fram nettopp disse aspektene her ved venstresiden, og hvor skadelig og ødeleggende det rent faktisk er for samfunnet, samtidig hvor tiltrekkende selve ideen om rettferdighet er, og hvor gode intensjoner en god del av de som rent faktisk identifiserer seg med venstresiden har, men hvor resultatet er veldig destruktivt i forhold til samholdet i samfunnet, og i forhold til også produktivitet. Man kan ikke ha folk gående rundt som inntar en offermentalitet. Det gir dem også en legitimitet til å stå på utsiden av samfunnet, til å bruke kriminalitet, også til å bli i siste instans, eller ytterste konsekvens, voldelig som sådan. Og at det er tydeliggjort gjennom den polariseringen som har skjedd, også på grunn av sosiale medier, er for så vidt bra. For denne krypende innflytelse fra venstresiden kommer til å drepe Vesten, sånn som vi kjenner det. Kommer til å drepe individualismen. Kommer til å ta knekken på også den økonomiske dynamismen. Stadig større påtrykk for statlig inngripen. Det henger også sammen med denne klimalobbyen også. Måten å prøve å argumentere for at staten skal ha større og større innflytelse, inkludert da over folks meninger, men også over hvordan de økonomiske ressursene fordeles. Så utviklingen vi har sett hos oss selv i Vesten minner jo på veldig mange måter om, uten at det er så eksplisitt og tydelig, og at det er definitivt forskjeller, vi går i den retningen Sovjetunionen gikk. Og det hadde for Sovjetunionens del katastrofale konsekvenser, som vi bør også begynne å i større grad bli klar over for vår egen del, med tanke på hvor stor staten er blitt, og hvilken innvirkning, hva vi ønsker at staten skal gjøre i forhold til å påvirke enkeltmenneskene. Og en ting er det som skjer, det som skjer bevisst, som er bevisste forsøk, men det andre er jo den propagandaen, den påvirkningen som skjer med de yngre
hva skal jeg si, med oppvoksende generasjoner. Bare ta Norges tilfelle da, hvor Aftenposten Junior, Supernytt på NRK, måten de framstiller da nyheter, hvor dette er helt etablerte virkemidler i skolene, på ingen måte er objektive framstillinger, men det er en spesifikk ideologisk farga kortversjon da gitt til barna, som helt åpenbart blir påvirket av det, blir indoktrinert av den type veldig påvirket ideologi som sådan. Disse tingene virker jo inn, og de får jo konsekvenser også når det gjelder da de politiske uttrykksformene som kommer seg til uttrykk når det er valg. Sånn sett så kan vi jo være, for vi har kommet lenger på en måte i negativ retning der i mange europeiske land, inkludert i Norge, i hovedsak fordi vi har en mindre robust kraft på høyresiden som står imot. Dermed så er også utfallet i USA ekstremt viktig, også for da, vi kan si, individualismen i forhold til en litt konservative innstilling og tendens, og det å holde tilbake for en stadig mer ekspansiv stat, som er ting vi forbinder historisk sett med venstresiden, og som det er trist at også partier som tilsynelatende har en forankring i sentrum eller på høyresiden, også har forelsket seg i løpet av de siste årene. Så denne tydeliggjøringen av hva som står på spill, og for så vidt da kan man si radikaliseringen på begge sider, er i utgangspunktet ikke bare negativt. Men så er det jo her også absolutt farer ved den utviklingen som er. Man ser jo det at, men på begge sider, og vi så det veldig tydelig siste uken av valgkampen, hvordan rene konspirasjonsteorier spres og tros på begge sider. Og for venstresiden og for mainstream så hadde vi jo tydelige eksempler rundt da laptopene til Hunter Biden og de e-postene som kom fram der, hvor det rett og slett ble holdt skjult, og hvor mange endte opp med å tro at dette var russisk propaganda, det var en russisk etterretningsoperasjon. Det ble aldri tydeliggjort for det store flertallet av NRKs seere eller TV2s seere eller noen av avisene i Norge, at dette faktisk var reelle e-poster som viste forbindelser, og viste også Joe Bidens kjennskap til økonomisk fordelaktige transaksjoner. Og det er absolutt en rekke også konspirasjoner som blir trodd på av Donald Trumps støttespillere og hans folk rundt både valgjuks og andre forhold, konspirasjoner som man mener skulle være der i forhold til mediene, dype staten og så videre, og hvor man ikke tror på man tror ikke på hverandre, og alle har nå egentlig sine kanaler for informasjon og sine autoriteter som forer på en måte da hver gruppe med det de vil ha, hvor det da er en tendens også fordi de har ulike, man kaller det mediekanalene, til å bli mindre og mindre objektive som sådan for å tilfredsstille sitt eget publikum, som i økende grad da bare tilhører den ene eller den andre siden. Og dette gjelder altså, vi kan si det sånn, begge sider. I den grad det bare er to sider, er selvfølgelig en større variasjon her og et spekter når det gjelder disse mediekanalene. Det gjelder også Norge, og Resett er absolutt en av mediekanalene som er på det spekteret. Så når jeg snakker om dette her, så fritar jeg heller ikke Resett for å være inkludert i det her, og som også kan rammes til dels av den kritikken jeg kommer med i noen tilfeller her, i forhold til hvor på en måte hvordan vi tilbyr versjoner som tilfredsstiller det publikum vi i utgangspunktet har. Men det gjør definitivt Dagbladet, VG, Aftenposten, NRK, TV2 også. Og i USA, kanskje enda tydeligere har det blitt de siste årene i forhold til hvordan CNN fungerer, NBC, MSNBC, Washington Post, New York Times,
Og så da Fox News liksom prøver å balansere litt i midten, og så har du Breitbart, Washington Times, Daily Wire og så videre. I tillegg til en rekke enkeltstemmer, bloggere, YouTube-stjerner, podcast-hoster og så videre, som er en del av dette veldig mangfoldet som man har i USA, hvor det likevel er helt klart silotendenser i forhold til det. Disse tingene kommer til å vedvare, selv om Donald Trump nå blir borte som president, og må gå av som president. Han kommer nok til å på en måte ha en rolle, en stemme, spørsmål han gjør, spekulerer i en artikkel, men det kanskje kommer en TV-kanal, et medieselskap. Det var jo også spekulasjoner av i 2016, at det var bare liksom en forberedelse. Han regnet med han tapte valget, men det ville da være en plattform for å skape en mediekanal, en stor mediekanal, og kanskje også da en konkurrent til Fox, eller noe som ville tvinge Fox mer tilbake på høyresiden, fordi de har prøvd liksom å balansere litt, stå litt i spagaten her og der. Det er vanskelig å si, men det er jo en måte innflytelsen fra det Trump står for kan viderebringes. Og som sagt, altså, han har nå skapt, vært med på, eller i hvert fall gitt stemme til og brakt sterkere fram en tydeligere profil på det republikanske parti, samtidig som det heller ikke sånn som da venstresiden eller mainstream-mediene, inkludert også i Norge da, og demokraterne har prøvd å fremstille det, et rett hvitt fenomen, at det er bare hvite mennesker og da hvite menn som stemmer på republikanerne. Tvert imot, det som virker å komme fram nå fra valgdagsmålinger og andre ting, det er at Trump økte støtten blant latinamerikanere og svarte sammenlignet med 2016, at det var flere fra minoritetene som stemte på han som republikansk presidentkandidat sammenlignet med, man må helt tilbake til 1960 valget som Richard Nixon stilte opp for å finne en tilsvarende andel av minoritetsvelgere som stemte på en republikansk kandidat. Sånn at det er ikke klart at demokraterne og venstresiden vinner fram med sitt narrativ om at de hvite undertrykker alle andre, og særlig hvite menn. Det er mange som reagerer også på dette, og som forstår hvor skadelig dette er blant minoritetene selv. Det er også en utvikling jeg håper skjer i større grad her i Norge, hvor vi jo har det fenomenet at 80% av muslimene i Norge stemmer på Arbeiderpartiet. Mens hvis man ser hvordan denne velferdsstaten er med på egentlig gjennom godene som gis ut, å hindre disse minoritetene fra å ta ansvaret for sitt eget liv og kunne bringe seg selv opp, og hvor det er rett og slett det frie markedet i større grad og frihet generelt som er mer gunstig også som et budskap å gi til disse minoritetene. Jeg hadde absolutt håpet på 4 nye år for Donald Trump, og trodde også på det, at det var nok til at det var nok støtte der ute til at han kunne vinne, og det kunne han jo også ha gjort. Det er et veldig tett resultat, det vipper mest sannsynlig negativt for ham til slutt i et tilstrekkelig antall vippestater, men hvor det nok kan ha vært den stemningen som var etter den første presidentdebatten 29. september, som kan ha vært utslagsgivende i forhold til at det da kom inn veldig mange poststemmer, forhåndsstemmer i den perioden der, hvor han lå lavt på meningsmålingene, som nå er det som har slått inn ettersom da opptellingen har kommet i gang av disse scene, disse forhåndsstemmene, disse poststemmene, som har vippet det negativt. Og i begynnelsen av oktober så var også min forventning at han kom til å tape, men det endret seg da ettersom han stablet seg på beina og fikk entusiasmen tilbake etter koronaviruset som han ble rammet. Og vi så det også på meningsmålingene i løpet av de siste par-tre ukene før valget. Og hvor han jo i forhold til de stemmene som ble avlagt på selve valgdagen gjorde det bedre enn Joe Biden. Så det var poststemmene som avgjorde, men de var jo også et antall, jeg tror, med 90-100 millioner poststemmer, eller altså forhåndsstemmer denne gangen her, som da gjorde utslaget. Så det er jo et, hva skal jeg si, det hadde vært
det hadde vært bra om det var 4 år til hvor den amerikanske presidenten var en person som var så, man kan kalle det, uspiselig for de kreftene som vi trenger å bearbeide og få redusert innflytelse, disse splittende destruktive, som jeg kaller, altså venstreorienterte ideene som har infiltrert veldig store deler av de etablerte strukturene, institusjonene i vestlige land. Det jo også Trump har brukt uttrykket sumpen om, fordi de har eksponert seg selv og radikalisert seg selv, og det har gjort det lettere å påpeke hva de faktisk er, at de har hatet Trump så intenst som de rent faktisk har gjort. Nå vil de komme i den situasjonen at de vil unnskylde Biden og det som skjer fra disse strukturene på en måte som nok også kan eksponere dem ganske mye, fordi de i Biden vel mest sannsynlig har fått en president som kommer til å være veldig svak, altså helsemessig, intellektuelt. Det var klare tegn på at han har problemer med, som ikke er unaturlig, han blir 78 år om bare noen få uker, og har levd et liv hvor han har jobbet sikkert hardt hele tiden, det har slitt på mannen, og så han vil ha vansker med å, hva skal jeg si, kontrollere de som har valgt ham. Og selv om han selv også er ganske moderat, så er det helt klart at det rører seg krefter i også det demokratiske partiet og i den velgermassen, veldig radikale grupper som han må forholde seg til som sine egne støttespillere, og det vil være vanskelig for han å kontrollere dem. Det vil være vanskelig for ham rett og slett å kontrollere seg selv og ha kontroll på seg selv. Og så er jo spørsmålet, kommer han i løpet av disse 4 årene her til å bli så svekka at han må trekke seg, eller noe mer alvorlig da skjer helsemessig, sånn at Kamala Harris overtar. Og det virker jo uansett helt usannsynlig at han skulle kunne stille til gjenvalg om 4 år, når han da vil være 82 år. Så dette er, han blir også da en fin 4-årspresident. Og kanskje til og med da Kamala Harris som president deler av perioden, som ikke har noen tyngde, og er vanskelig med å se at hun skal kunne vokse vesentlig inn i den rollen der, og i hvert fall ikke kunne være spiselig da for Trumps støttespillere og for republikanerne som sådan. Så dermed så vi også da om de mediene som nå har i veldig stor grad ansvaret for at Biden ble valgt gjennom sin propaganda som de har kjørt på nå de siste 4 årene mot Trump, sannsynligvis vil føle et slags ansvar og eierskap til det presidentskapet, til Joe Biden og Kamala Harris, som gjør at de vil bli apologetiske i forhold til det, og langt mindre kritiske enn de burde være, noe som går til å undergrave og svekke deres egen posisjon, og hvor det da står medier klare som Reset til å hamre løs på dem etter hvert som de ikke gjør den jobben på en tilstrekkelig objektiv måte, og hvor denne polariseringen mellom republikanere og demokrater kommer til å på en måte ha sine strukturer under i forhold til mediene, også da befolkningsgrupper i forhold til by, land eller USA, og kanskje også ser vi noen tendenser til det, den utviklingen der i Norge. Sånn at det at Trump taper vil ikke vesentlig snu om på den dynamikken som har vært der i løpet av de siste årene, og som vi for så vidt, en ting er det som har skjedd siden 2015 og 2016, men det er klart at dette har jo forgreininger ganske langt tilbake i tid, egentlig flere tiår tilbake i tid. Så kan man spore de intellektuelle røttene til det, de kaller sosioøkonomiske røttene til det, og de kulturelle røttene til disse splittelsene her, så er det klart at en mann fra eller til vil ikke, og endring der på toppen i USA vil ikke i hvert fall i denne situasjonen, med tanke på hvor lite markert Joe Biden er som type, endre på det
Donald Trump var definitivt en endringsagent. Altså hans personlighet, det uvanlige han representerte, har endret, eller i hvert fall gitt et sånt dytt og støt fram til krefter som ellers var der og som ville på en måte kanskje brukt mer tid på å komme fram, men som allikevel var en trend i tiden. Det er jo ikke sånn at Donald Trump fullstendig snudde egenhendig opp ned på den politiske kulturen i USA eller den politiske dynamikken, men han forløste noen krefter og fikk fram noen krefter, og i hvert fall fikk dem fram i stemmelokalene, noen krefter som i utgangspunktet hadde vært mer marginalisert som sådan. Den arven etter Trump vil fortsette å være der, og denne, skal jeg si, kulturkampen som vi er inne i, den kommer til å fortsette, og så får vi bare, vi som er involvert i dette, og det gjelder jo praktisk alt, altså det gjelder oss alle sammen, vi er på en eller annen måte alle delaktige i den kulturkampen som foregår, men det er klart noen av oss gjør det mer intenst enn andre. Vi må bruke tiden på å omstille oss til de nye realitetene, som, vel, jeg tar seieren til Joe Biden litt på forskudd allerede nå, jeg snakker inn det her på fredag, men nå skulle, skal jeg si, rettssystemet faktisk reetablere en seier for Trump innen 20. januar, så skal vi absolutt også ta høyde for det, men det virker lite sannsynlig sånn som det er nå. Vi må bare begynne å innstille oss på de nye realitetene som et Biden-presidentskap kommer til å innebære. Og det blir en ny epoke av en veldig interessant tid, som også vil stille store utfordringer også til, hva skal jeg si, vår måte å analysere det på. Så utfordringer kommer det absolutt til å være. Og med det vil jeg bare ønske dere en god helg etter en veldig intensiv uke, og spenningene rundt valget, hvordan dette spiller seg ut, er nok ikke helt over, på ingen måte. Dette kommer til å rulle og gå i mediene, både amerikanske og norske, i mange uker fremover.